Hallo folkens, mitt navn er som alltid Monsi, jeg har pratet en fantastisk dag så langt. Jeg skal veldig kjapt med introen. I bakgrunnen her så har jeg satt opp et treningsmatte, og så har jeg satt opp et kamera for å filme når jeg tar push-ups. For hver gang jeg dør i Call of Duty så skal jeg nemlig ta 5 push-ups. Let's go. Kom litt sent i en match her, men det går fint. Let's get fit liksom. Jeg vet ikke, nice. Vi fikk i hvert fall ett kill før vi døde, så det er alltid greit. Her. Var det? Der. Alla. Kom tilbake. Jeg bør egentlig ikke utfordre det her, med tanke på at jeg ikke har lyst til å dø noe særlig, men jeg er kjedelig å ikke utfordre. Jeg håper ikke sånn at jeg kommer til å måtte ta masse push-ups, og at mine spillferdigheter kommer til å svekkes mye. Her var det igjen. Kommer den til her nå? Herlig. Masse folk her, tror jeg. Jeg ser vi, kompis. Åh, herlig. Ok. Forbi går det jo greit, da. Oi. Kommer det flere? Åh, jævlig. Kom her, da. Oh my god, teammate. Hvorfor challenge er det? Nei. Ok. Ok, det var de første push-ups Nuna har gjort. Jeg kjenner allerede at jeg er utrolig søtt på hendene. Jeg sklir på spesielt venstre strikken, kjenner jeg. Ok, det er en til der. Åh, nei, kom igjen. Ti push-ups inn. Let's go. Jeg håper ikke jeg må ta sånn 50 stykk, liksom. Det har vært kjipt. Da blir jeg sliten. Nei, teammate, kom igjen. Jeg tror jeg er ganske... Jeg hopper ut i vannet! Nei! Jeg bør egentlig spille veldig mye mer forsiktig enn jeg gjør. Jeg bør egentlig ikke løpe rundt og bare... prøve å drepe alle jeg ser, men... det går liksom på autopilot, da. Åh, nei! Let's go. Vi går rundt. Prøver å kjøpe meg selv litt tid. For å få inn litt krefter. Ikke det at jeg er så veldig sliten nå, altså, men... jeg blir det om jeg dør mye. Nei, jeg skulle til å challenge han der oppe, men... jeg har ikke lyst til å dø enda. Her er han ute. Nå må de komme bak meg her. Nice. Her er den. Wow, ok. Nei. Nei, slutt å tulle. 25. Jeg er glad det er litt sånn mellomrom etter at du har sett ferdig killcammet, så... killcammet, har jeg hørt killcammet, så kan du... på en måte velge hvor du vil spåne. Det kjøper meg litt tid. Selv om jeg ikke vil dø, så har jeg lyst på kills, da. Åh, ok. Åh, fy fader, jeg svett på venstre, Tommer, nå. Jeg sklir på... åh, det var den her, ja. Synes jeg sånn. Oi, der kommer den. Jeg tar imot den. Åh! Nei, det er folk. Takk. Garantert folk etter meg nå. Spørsmålet er det venstre? Det var venstre, og så kommer det en til her, vet du. Åh! Saved by time, da. Nei. Match nummer to. Lurte seg inn hit, han tenkte meg det, ja. Åh, lurte seg to inn dit.
Fikk nå i hvert fall et kill før vi døde, heldigvis. Nei, jeg har ikke lyst til å dø igjen. Her er det mange folk, ja. Nei, jeg følger ikke etter han. Det hadde ført til en death. Herlig. Nei, kom igjen. Åh, jeg glemte nesten. Femten push-ups, nei dette. Jeg er faktisk på to i kolde, jeg føler jeg dør hele tiden. Skjønner at det er så mange fiender her borte hele tiden. Åh, folk bak meg nå. Er det? Nå kjenner jeg begynner å bli tyngre å ta her push-up. Blir ikke så veldig anpust, men kjenner jeg blir sliten i hendene. Oh boy, nei, nei, nei. Takk. Åh, Scythe. Let's go. Skal jeg svøre meg til hevn? For alle de push-ups jeg har tatt nå. Sklir på stikken. Nei, men jævla bitch jo. Kom tilbake. Igjen! Opp i 35, eller 30. 30 kanskje. 35, takk. Setter pris på de som ikke drept meg nå. Bra teammate. Ok, nå er det skjerpings her. Herlig. Jeg går inn her, ja. Tar sjansen. Nice. Det har vært jævlig klamt å sitte her nå. Jeg måtte skru av vifta mi, og jeg pleier egentlig å ha på vifta her hele tiden, fordi det er så sykt varmt. Men jeg kan ikke ha på den når jeg filmer, for da blir det jo bare søravvind i mikrofonen. Vet du hva? Jeg bryr meg ikke om jeg dør nå, jeg har bare lyst på kills. Så det blir noe annet enn å dø. Herlig, nice. Okay, I'm going in. Herlig, ok. Kommer jeg fra hele gjengen? Skal du ha noe lengre long range våpen? Lengre long range våpen, det er det som måtte sitte på. Kommer det to her? Ok, skal vi se. Nå er jeg litt sånn i trøbbel her. Han var overraskende sikkert. Nice. Ok, jeg tar opp den her, jeg. Har noe med litt lengre long range. Litt lengre long range. Uff, sier jeg det. Et våpen med long range, skal jeg si. Nei, jeg fikk jo sniper nest. Deilig. Nice. Sight igjen, let's go. Var det en quad, eller var det en femmannsfeed? Jeg så ikke. Nå skal jeg ta hevn for alle de push-upsene jeg måtte ta. Ja, deilig. Ikke stikk av nå. Nice. Spawner de fremdeles her nede, eller? Nei, nå vinner vi jo en 4 kills. Her står jo hele gjengen, jo. Uff. Quickscope han så jævlig med sniper-nesten min. Damn. 37-5, ok. Det var en litt røp start, men det kom til seg etter hvert heldigvis. Mange push-ups prøver til sammen. Tror det blir opp mot sånn 50-55. Jeg tror jeg må nesten sjekke over recordingen etterpå, men det er jo ganske artig. Jeg kjenner jeg er litt skjelven liksom, og ikke minst svett. Det blir sykt glatt på de sticksene her. Så det var litt mer utfordrende, men det var ganske artig for så vidt, egentlig. Nå har jeg blitt mye sterkere.
Eller. Yeah.